Hei alle sammen, og velkommen til en vlogg, altså opptak med Truls på Trulseskjold. Og som dere har sikkert lagt merke til, så har det kommet snø, og det ikke så kaldt i dag faktisk. Det faktisk overraskende varmt, det må jeg innrømme. Nå det, ja, nå driver folk og tømler søppel her, så jeg tenker at vi får gå forbi dette her, og så får vi ta bussen opp til Nordic Screen. Da har vi kommet oss litt lengre, og jeg fikk jo denne sånn der kald, frisk luft i ansiktet. Det deilig, fordi man blir skikkelig våken ute. Men det ser ikke ut som bussen har kommet denne. Så vi ser hva klokken er. Klokken er så mye som 11.05. Da burde egentlig den komme nå snart. Mener at den skal komme hele det da, det litt usikker, vi får se. Skal vi se, i dag er mandag 11. Ja, den kommer rundt hjørnet, så det bare å vente til den kommer, så dette blir bra. Ja, da har vi gått av bussen og gått opp. Vi snart fremme på Nordic Screen. Merker jeg at nå, så kjenner jeg alltid det der kalde vinden treffer meg i ansiktet. Og, det er kaldt altså. Men, sånn er det, og det kalde blir det. Jeg skal bare glede meg til at her blir kaldere. Uff, for meg. Synes det er kaldt nok. Jeg synes det er kaldt nok som det er. Og dette er jo bare ikke starten engang. Jeg gruer meg til minus 20 og 17 og 18 grader. Uff, for meg. Men vi er fremme, så da får vi gå inn til Nordic Screen. Så får vi se hvem som er her, og Truls og ja, Henrik og alle de som er på kontoret. Ja, Truls, hva synes du om vinteren som har kommet til? Vinteren? Jeg liker ikke vinteren, det. Det er kaldt, ikke sant? Jeg liker ikke vinteren. Du liker ikke vinter? Nei. Det er for tullete. For tullete. Nei, det blir skikkelig kaldt nå. Men det er ikke så kaldt, men det er kaldt nok, altså. Det er det. Sånn er det. For meg som asiat, jeg fryser for ingenting, jeg da. Så, planen i dag. Planen i dag er å komme oss gjennom Trulshow, episode 3. Ja, episode 3 av Trulshow. Oh yeah. Ok, vi kjører kameraet der. Sånn. Boom, ba-boom, ba-ba-ba-boom, boom, ba-boom, boom-boom-boom, Trulshow. Velkommen til Trulshow, stedet hvor jeg har fått en sabla novemberbart. Se på den barten her, da. Tok skjegget da, så bare skjønte jeg hvorfor det liksom ser så cheesy ut. Det ser helt drøyt cheesy ut. Og det blir svart på spørsmålene jeg spør Truls. Utenom at jeg har fått en novemberbart, så vil jeg gjerne si velkommen og hei og god torsdag. I hvert fall foreløpig. Jeg har ikke funnet noen bedre dag enn det, den torsdag så langt. Så vi holder det på torsdag så lenge. Jeg håper forstått at du har en fin dag, og hvis du ikke allerede tatt turen over til Trulscraft, så er nå Survival åpnet. I ukas topp 3 på Trulskanalen har vi kjørt i gang igjen med Minecraft Story Mode. Jeg har fått meg en ny leilighet i YouTubers Life, og jeg beklager meg til Campplace for å ha solgt bullshit-knappen. Ja, yes, han våkna og var sånn... Jeg var sånn, hæ? Nice. Har du snittet, Martin? Ja, jeg har precis smittet dere nå, da. For at jeg blir aldri syk nok til å ikke jobbe, for å si sånn. Og en som ble requestet mye til første episode, det var nemlig melk og Red Bull. Er du klar for det? Meget. Melka binder seg sammen med sukker i Red Bullen. Mm. Så du får liksom dette her tjukke laget med melk og sukker som ligger helt på toppen, og det blir jo tyngre enn vattnet, sånn, så det flyter opp til toppen. Yeah. Og da er det lettere da, så flyter det opp til toppen, og da får det liksom bare et sånt lag med sukker øverst, og det som nederst smaker Red Bull uten sukker. Da skal vi til Ovaljole på Bodøland, faktisk. Vi skal til Multiland mens vi er i Bodø. Og det er neste uke! Hva er det dere driver med? Vi spiller hvertfall ikke Pokémon. Fake Pokémon? Nei. Du spiller fake Pokémon? Nei, jeg gjør ikke det! Dæven, altså! Come on!
Da var Truls så ferdig spilt inn, og det har vært en ganske fin dag. Nå skal jeg ut i det kalde snøværet. Jeg ser vi har begynt å småsnø. Det begynte snø, men det går så greit. Håper du likte videoen uansett. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen. Hashtag tommer opp, så jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noen du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det sitter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop!